Hallo, langholdsfolk. Nå er det på tide med en ny liten langholdsfilm. Jeg ladda med fire skudd. Hengt opp noen nye ganger. Skal jeg skyte fire skudd. Først på 320, så på 500, så på 630, så på 745 meter. Skal vi se om vi treffer på alle med bare injustering imellom. Først 320. Ja, vi ser å finne den. Der. Ok. Så 500. Så 630. Ja, den liten, den bare 30 sant. Nei. Da gikk den ikke. Får vi gå på 745 og se om vi treffer på deg. Ja, det treff. Ja, jeg hørte det. Jeg tar et hel på deg. Jeg hørte det godt, pappa. Ja, det var, det ble jo sny oppe der, så det var nok det. Nei, det var treff. Ok. Da trengte jeg 6 skudd. Bomma på den ene, det var jo kjedelig. Hva kan du gjøre nå? Jeg må prøve på den 630 en gang til. Kanskje vi skal ha den. Og bedre støtte. Vet du hvor fin den der, ja? Ja. Jeg sang den opp. Nå vet jeg hvorfor. Hadde du glemt å justere parallaksen? Jeg må ta den ny. Du ser den. Godt. Nei. Jeg vet hva du får. Da må han det.